Velkommen til Forum i dag. I dag har vi med oss Bjarte Ystebø, som de aller fleste kjenner som assisterende redaktør i Norge i dag, og ikke minst som leder for organisasjonen Kristenfolket. Og i disse tider så er han særlig aktuell med Oslo Symposium. Velkommen til deg, Bjarte. Tusen takk. Ja, nå nærmer det seg med stormskritt denne store begivenheten som vi skal arrangere. Og kan du fortelle litt hva Oslo Symposium er for noe? Ja, vi vil at Oslo Symposium skal være kristenfolkets store politiske samling. Du vet at som kristne så er vi veldig forskjellige, også politisk. Noen er litt røde, og noen er litt blå, og noen er mørkeblå, og noen er de fleste kanskje litt midt imellom. Men vi har en del saker som vi er veldig opptatt av, alle sammen. Det handler om ekteskap og familie, det handler om de ufødte barna, og det handler om Israel. Og så handler det om at Norge skal være et kristent land. Og de tingene der, de tror vi samler veldig bredt. Så vi hadde bestemt oss for at vi skal lage en samling i Oslo med landets fremste politikere til stede, og alle våre fremste talsmenn og kvinner i den konservative bevegelsen, for å markere disse sakene. Både fordi at vi ønsker å sette dem på dagsorden, men også fordi at vi tror at når vi sitter rundt omkring i våre hjem og på våre bedehus, så er det vanskelig å bli hørt som en samlet bevegelse. Men når vi kommer til Oslo alle sammen og viser at dette er de tingene vi brenner for, og hvorfor, så tror vi at det sender et signal inn i kongeriket. Og det har det virkelig gjort. Så det er jo blitt en stor begivenhet på den politiske kalenderen at vi kommer sammen der. Og det er innleder valgkampsesongen og landsmøtesesongen. Og journalistene er alltid til stede, og vi har jo alltid med oss partilederne på ikke-sosialistisk side. Sånn sett så blir det litt svung over saken. Så det er jo det er noe vi tror ikke bare er veldig moro, men veldig viktig. Fordi at vi trenger å vise at vi er mange, at vi er sterke, og at de verdiene som den kristne bevegelsen er mest opptatt av, de er viktige for landet vårt. Og det er ikke første gangen dette blir arrangert. Det har vært arrangert flere ganger. Så dere vet at dette blir en suksess? Ja, vi vet i hvert fall hva vi skal gjøre for at det skal bli en suksess. Og så er det jo alltid mye som kan skje i gjennomføringen. Men vi har gjort dette to ganger før. Målet vårt var å gjøre det hver gang det er valg. Og vårt første mål var jo å få en ny regjering. Sånn at vi hadde først Oslo Symposium i 2011. Det var en slags generalprøve. Og så hadde vi det igjen i 2013, og da var jo alt fokus på en ny regjering. Og Erna Solberg kom, og Siv Jensen og Knut Arild Hareide og alle sammen. Og vi var sammen om dette målet. Og da er det jo veldig fint og symbolsk at vi denne gangen stiller med tre statsråder. Fordi at vi fikk en ny regjering. Vi var jo med på den bevegelsen som skapte det nye flertallet. Og det kommer ut en bok nå like etter Oslo Symposium av en forsker. Og hun skriver det at Oslo Symposium var sentralt i dannelsen av den borgerlige samlingen. Det var en arena som spilte en viktig rolle, og det synes vi er veldig ærefullt. Fordi at det var det vi ønsket, og det skjer jo så masse i politikken at det er vanskelig å vite hva som egentlig er utslagsgivende. Men dette sier de som forsker på det, så det er jo veldig positivt. Så i år stiller vi med tre statsråder. Det er altså Torbjørn Røe Isaksen, som ganske sikkert blir den nye lederen i Høyre når Erna en dag gir seg. Han er jo en alliert med den konservative bevegelsen. Det betyr ikke at han er enig med deg og meg i alt, men det betyr at han ser verdien av at vi skal være et kristent land. Han er opptatt av det. Han er veldig opptatt av kampen mot antisemitisme, og han har en grunnleggende konservativ og verdikonservativ holdning. Det gjør at han er en alliert. Så ser vi annerledes på spørsmål om ekteskap og så videre. Men i politikken så er du nødt til å være enig med de, eller samarbeide med de du kan være enig om, når du er enig. Og da gjør vi det gjerne med høyre- og venstresiden, eller hvem det skulle være. Og Torbjørn Røe Isaksen, han er en venn av bevegelsen. En annen, det er Sylvi Listhaug, hun er jo landbruksminister. Hun var med å lage det første Oslo Symposium. Det er ikke det alle som vet, men hun var med i den gruppen som satt og jobbet med dette, og nå er hun statsråd. Og den siste, det er jo da Siv Jensen, som er finansminister og partileder for Fremskrittspartiet. Og alle har meldt tilbake at de gjerne kommer, at de synes Oslo Symposium er veldig flott, og at de har gode erfaringer. Sånn at det er veldig stas selvfølgelig når det kommer svarte statsrådbiler opp, for det er en anerkjennelse av de resultatene vi har vært med å skape, og at våre fremste politikere synes det er viktig. Så du opplever at Oslo Symposium har hatt en reell politisk innflytelse allerede egentlig over disse
relativt få årene det har eksistert. Men da får jeg lyst til å spørre deg, er du fornøyd med den borgerlige regjeringen som også Oslo Symposium har bidratt til å få fram? Nei, det er jo litt av politikkens virkelighet at du kan aldri være fornøyd. Fordi at det vil alltid være ting som ikke er godt nok. Og vi ser det jo i Amerika for eksempel. Når vi kjemper og kjemper, og jeg sier vi, for vi føler at vi er sammen med dem, for en konservativ president, sånn som de gjorde med George Bush, så kommer han til makten, og så blir veldig mye veldig bra. Men så er det også en ting som ikke er bra. Det er flere grunner til det. For det første så er det tøft å være leder, og vanskelig å levere alltid på det man har sagt, og det er mange hensyn, og man er avhengig av flertall i parlamentet og så videre. Sånn er det jo også med denne regjeringen. Og vi må være ærlige og si at det som var viktig for oss, det var jo at denne bevegelsen klarte å holde samlet. Og det har de jo virkelig gjort en kjempe dårlig jobb med å klare. De har klart å irritere hverandre. Og jeg gir regjeringen 70% av skylden for det. Fordi at de har de tingene som de var enige med KrF og Venstre om, de har de prøvd å ta omkamp på og så videre. Og det er helt unødvendig. Det er så mye som står på spill. Denne regjeringen er jo ikke på en måte en slags påkristningsregjering, der den andre var en avkristningsregjering. Vi har ingen illusjoner om det. Erna Solberg har ikke gått til valg på at nå skal kristendommen tilbake i samfunnet, og vi skal gjøre om på alt de rødgrønne gjorde. Så vi har en stor jobb å gjøre der, og vi er avhengig av at det kommer vekkelse i Norge for at det skal skje. Det er vi helt avhengig av. Så vekkelse og reformasjon, de to tingene går hånd i hånd. Men vi har ikke glemt hvilken aggressiv avkristning de rødgrønne holdt på med i 8 år. Og prøvde å frata kristne organisasjoner statsstøtte. Jeg ville boykotte Israel og ha dialog med Hamas. Så det at vi er veldig opptatt av at denne regjeringen skal fortsette, fordi at vi vet hva alternativet er. Men så er det klart at vi kunne tenke oss at mye var annerledes også i denne regjeringen. Men det er en av grunnen til at vi er sammen på symposiet. Nettopp fordi at vi vil løfte frem en del saker som vi vil det skal bli endring på i Norge. Så du ønsker ikke å se et sterkt Arbeiderparti komme tilbake og rydde opp i dette her? Nei, jeg gjør jo ikke det. Men det sier jeg ikke med i triumf eller på noen måte. Fordi at jeg synes Arbeiderpartiet har stått for så veldig mye flott. Jeg regner meg selv som en del av arbeiderbevegelsen. Både min far og min bestefar stod på fabrikk og laget aluminium i Bjølvefossen. Så jeg regner min egen bakgrunn som arbeiderbevegelsen og identifiserer meg veldig mye av dette her. Lik lønn for likt arbeid, respekt og verdighet for alle. Men det skjedde noe i 1968 med venstresiden, når denne kulturrevolusjonen kom i hele Vesten, som var veldig negativ i forhold til kristendommen, i forhold til de verdiene som vi tror på. Og derfor er ikke de lenger en alliert i spørsmålet om hvilken retning landet vårt skal gå i. Det synes jeg er veldig beklagelig. Og jeg synes det er flott at Jonas Gahr Støre sier han er en kristen. Jeg synes det er veldig mye positivt å glede seg over. Men Arbeiderpartiet har vist seg å være de siste 30 årene en sterk agent for avkristning i Norge. Abortloven, ekteskapsloven, og så videre, og så videre. Mm. Så det med sorg jeg sier at de er ikke en alliert. Men så har vi da noen venner igjen. Og de støtter vi opp om så godt som vi kan. Hva er det som blir fokusområdene under årets Oslo Symposium? Ja, det er jo mange ting. Og det er jo sånn vi ønsker det skal være på symposiet. Det skal være med å favne alt det som vi er opptatt av. Så vi har opp både familie og vi har opp frihet, som er et litt sånn uklart begrep, men som blir stadig viktigere når vi ser at staten sine fangarmer går langt inn i privatlivet, og det blir vanskeligere og vanskeligere å drive virksomhet og bestemme over egen familie og så videre. Og så har vi spørsmål om antisemitisme, som er veldig aktuelt. Og så har vi også et særlig fokus på dette med Israel. Og det er jo flere grunner til det. Det ene er at vi ønsker å støtte Israel. Fordi at vi er glad i jødene og Israel, og vi tror at det er også rent politisk, så må vi støtte opp under demokrati og frihet i en verden som den vi lever i nå. Det viser seg at det er krefter som ønsker det motsatte. Og vi må støtte Israel fordi at de er en utpost for frihet. Det andre er jo det at vi ikke har begynt å kjenne denne bevegelsen her etter hvert. Og det er en ting som i hvert fall jeg har merket, og det er det at hvis du skal ha noe gjort, hvis du skal ha noen politiske resultater, hvis du skal ha noe gnist, så er det Israels venner du må regne med. Så det er jo noe av det vi merker også, at det er veldig energi rundt dette med Israel, og det er flott. Fordi at
Det er de tøffeste. Det er de som er villige til å dra ut en sen høstkveld på et nominasjonsmøte og gjøre en jobb der de aldri før har møtt noen. De som er villige til å betale en pris, det er Israels venner. Så det er en helt integrert del av det vi holder på med. Ja, for kan vi si da at samtidig som vi ser terror og forferdelig antisemitisme i Europa, så ser vi også at det er en Israels bevegelse som er på gang og som er kanskje sterkere enn noen gang? Ja, jeg vil si at den kristne Israelsbevegelsen er kanskje sterkere enn noen gang. Du kan si at når Israel ble opprettet i 1948 i årene som fulgte, så var jo venstresiden i Europa, og særlig i Norge, veldig sterkt alliert med Israel. Og det var fordi at veldig mange av jødene som kom fra Europa og utgjorde Israel, de kom ifra Østblokken. De var kommunister og dets like, og hele denne kibbutz-bevegelsen var jo en sånn kollektivistisk bevegelse. Den støtten har jo nå forsvunnet, og venstresiden støtter nå noen andre. Men den kristne støtten til Israel, der har det skjedd en veldig oppvåkning de siste årene, og det er jo fordi at alle ser, og særlig de som har et åndelig gangsyn, ser jo hvilke krefter som utspiller seg i Midtøsten. Det er kampen mellom det gode og det onde, intet mindre. Så der er Israel helt avgjørende. Og det opplever kristenfolket veldig sterkt, så den bevegelsen er i positiv endring. Og så skjer det jo vekkelser på alle kontinenter, kanskje utenom det vi sitter i nå. Og der også kommer jo Israelsvennskapet som en naturlig frykt av vekkelsen. Så land i Afrika for eksempel, som man ikke trodde var opptatt av dette i det hele tatt, de begynner å vende sine hjerter mot Israel og mot Jerusalem og mot jødene. Og det samme skjer i Sør-Amerika, der det har vært helt andre ideologier og paradigmer og venstresiden også inn i den kristne bevegelsen som har dominert. Der er Israels vennskap på full fart fremover. Sånn at det er veldig mye positivt når det gjelder dette. Så jeg ser lyst på fremtiden. Men når det gjelder Israel, så er det jo sånn at vi velsigner jo ikke Israel bare fordi at de trenger vår velsignelse. Vi tror også at det er en velsignelse tilbake på de som velsigner Israel. Og det er jo Europas problem. At hvis de forkaster Israel, så forkaster de også en velsignelse. Og det er jeg mer bekymret for. Ja. Man kan risikere at man står imot Gud på den måten. Ja, det vil man helst ikke være i den posisjonen. Nei, men historien har vist at folk i perioder ikke er så opptatt av det. Og det får konsekvenser. Du vet at vi ser jo disse samfunnsendringene kanskje i et 10-års perspektiv. Sant? Vi begynte på 2000-tallet, og denne kampen om ekteskapsloven stod for fullt. Og så fikk vi denne nye ekteskapsloven i 2006 eller 2007. Og så ser vi at det har skjedd mye på 10 år. Men hvis du tar et enda større utsnitt, og så ser du på de siste 50 årene, så er jo det mye større perspektiv. Og ser du i et 100-års perspektiv, så kan du se enda mer. Og sånn er det også når du studerer historien, at nasjoner og imperiers på en måte vekst og fall, de henger veldig ofte sammen med den kristne tro, og på en måte å være vendt mot Gud. Og så er det jo en ting som jeg tror blir mer aktuelt når du ser de tingene i perspektiv. Nå ser vi jo at det vokser frem en bevegelse i Midtøsten som har veldig ambisjoner, denne IS-bevegelsen. Og IS som sådan er kanskje ikke det viktigste, den kan jo forsvinne igjen, men den globale jihadismen, den er på fremmarsj. Så om IS forsvinner, så kan det komme noe annet som får et annet navn. Akkurat sånn som vi har Hezbollah og Hamas og Al-Qaida og Boko Haram og alle disse her. De er jo en del av en familie som har skumle hensikter. Jeg tror vi får nye grenser, jeg tror vi får nye imperier i Midtøsten, og jeg tror de kommer for å innta Europa, og de allerede er her gjennom denne her innvandringen som vi har. Og da blir det enda viktigere å minne seg selv om at vi er egentlig bare på gjennomreise her. Som kristne så er vi bare her i en liten tid, og så skal vi videre. Du vet når Ronald Fangen satt på Grini under 2. verdenskrig, så skrev han, og det så jo veldig mørkt ut i kongeriket. Hitler hadde overtatt Norge, og det var liksom, ja, dette var i 42, han skrev en salme. Og det var ingen utsikter til at vi skulle bli fri igjen. Så skrev han denne sangen, Guds menighet er jordens største under. Om verdens riker stiger og de faller, går kirken mot fullkommenhetens vår. Det er jo vår trøst i alle disse tingene. For jeg tror det kommer mørke tider i Europa, jeg tror det kommer mørke tider i Norge. Men vi har vår trøst i Herren, og vårt håp i Han. Og det gir grunn til optimisme likevel. Og så skal vi kjempe for alt vi har kjært, og vi skal kjempe for at Norge skal være et kristent land, for det er det beste for våre venner og naboer og fiender.
Og det er en grunn til at folk kommer til Norge fra hele verden, for de vil være her, der den kristne kulturen har skapt dette samfunnet. Og det skal vi selvfølgelig verne om, det er kjempeviktig. Og en av grunnen til at vi har Oslo Symposium. Og så, når vi snakker om Israel og disse tingene her, så skal dere også dele ut Kåre Kristiansens minnepris. Kan du si litt om det, for nå har dere offentliggjort hvem som får den? Ja, den går i år til Ulf Ekman, som har vært pastor i Livets Ord, som alle vet, jeg kjenner det nå lenger. Men vi hedrer han for et langt liv i tjeneste for Israel. Kåre Kristiansen var jo en fremragende politiker, en av de beste den konservative bevegelsen har fostret. Og særlig ble han kjent for sitt Israels-vennskap. Og særlig ble han kjent når han reiste seg og gikk fra Nobelkomiteen, når alle de andre der insisterte på å gi Nobels fredspris til Yasser Arafat. Så det har blitt, dette med Israel har blitt en sterk symbolikk for Kåre Kristiansens del. Han var jo så mye mer enn det, og olje- og energiminister og partileder og alt dette her, men dette med Israel, det har gått veldig sterkt igjen. Så det har vært utgangspunktet for minneprisen, og det har blitt en slags Israelspris. Selv om det ikke må være det, så har det blitt det. Og det første året vi ga prisen, så ga vi den til Yad Vashem. Det er Holocaust-museet i Israel, som selvfølgelig er et uvurderlig minnesmerke over det forferdelige som skjedde med nazismen og Holocaust, og som gjør et kjempeviktig arbeid. Så vi hedret det arbeidet. Så ga vi prisen i 2013 til den israelske krigsfangen Gilad Shalit, som satt i fangenskap i det som etter hvert ble flere år hos Hamas, og utholdt dette fangenskapet og ble et symbol på denne kampen mellom Israel og terroristene, og at Israel til slutt fikk han frigitt. Så vi ga han en pris. Han har jo selvfølgelig et kjempevanskelig utgangspunkt etter det han har vært gjennom, og vi kunne også være med å gi han en støtte på veien. For det er jo også en pengepremie knyttet til denne prisen. Men hva som gjør at Ulf Ekman får denne prisen i år? Ja, det er som sagt et langt liv i tjeneste for Israel. Gjennom hans virksomhet som han har startet, så har direkte 14 000 mennesker besøkt det lovede land. Vi vet hvor mye turismen betyr for Israel. Vi vet hvor mye det betyr for, ikke bare økonomisk, men hvor mye det betyr for Israel at de knytter vennskapsbånd verden over. Det er det ene. Gjennom operasjon Jabotinsky så ble 19 000 jøder hjulpet fra Russland, i all hovedsak, eller tidligere Sovjet, til Israel. Vi tror at det er både et profetisk oppdrag og at det er viktig for Israel at jødene kommer hjem. Og så har han vært en markant samfunnsdebattant og ikke minst kristenleder. Du vet at mens dette med Israelsvennskap, det er jo noe som av og til går litt i bølger. Og du har fremtredende pastorer som vil støtte Israel det ene året, og så går det noen år, og så vil de ikke støtte Israel like mye. Og i den bevegelsen så er det kjempeviktig at det er noen som står fast på dette. For ellers så blir det så mye forvirring. Og Ulf har vært en av de som har gjort det, og han gjør det fortsatt. Ja. Så summen av dette er at vi hedrer han for hans lederskap når det gjelder Israel. Og det ser vi selvfølgelig frem til, og det blir en stor begivenhet. Hva vil du si til folk som lurer på om de skal ta turen på Oslo Symposium? Er det fremdeles plass til de? Det er fremdeles plass. Det kjekkeste for oss er hvis de melder seg på forhånd. De kan ringe til oss. Telefonnummeret kommer opp på skjermen her. Eller de kan gå inn på hjemmesiden vår, oslosymposium.no. Hvis de ikke vet om de kan dra, og de vil vente til det siste, og sånn, så kan man komme dit og registrere seg. Det tar litt lengre tid og sånn. Men det er også i orden, så det at man kan komme helt frem til Oslo Symposium. Man kan være bare på ene dagen, eller man kan være på begge. Så det er veldig åpent for alle, og jeg synes jo det er så kjekt å treffe folk fra den kristne bevegelsen der. Du vet, vi sitter her i Bergen og lager avis, og vi sender den ut hit og dit. Og det er liksom ikke så mange ansikter knyttet til disse navnene og sånn som vi har, men det å treffe folk, det synes jeg er veldig stas, så jeg synes jo alltid det er kjekt å gå rundt og trykke hender på Oslo Symposium og få liksom følelsen av at vi er mange. Så vi vil at alle skal komme til Oslo Symposium, og alle er hjertelig, hjertelig velkommen. Så bra. Da håper jeg at du tar turen til Oslo Symposium, for dette vil du ikke gå glipp av. Takk for at du så på. Nå får du Speakers Corner. Hver uke får vi rapporter fra den verdensvide vekkelsen. Menn og kvinner som blir frelst og tar imot Jesus over hele landet vårt. Les historiene
i avisen Norge i dag. Bestill på 55 92 29 00. Bestill i dag! Ja, tirsdag 3. mars var en viktig dag for norsk presse. Det er sånn at hvert år så offentliggjøres opplagstalene for norske aviser i februar-mars måned. Og da får vi vite hvordan gikk det egentlig i 2014. Og pressen er jo i stor endring. De siste 15 årene så har opplagstalene rast dramatisk. Og stadig mye mer av journalistikken er på digitale flater, som det heter. Folk leser avisen på nett og ser på TV, og alt er i ferd med å bli en og samme sak. Og papiravisene, de sliter med opplagstall. Og dette blir bekreftet hvert år når opplagstallene kommer, og det skjedde også i år. Bransjen er i rask tilbakegang, og de trøster seg med at de har flere lesere når de summerer nettutgaver og så videre. Men likevel, det som har vært selve hovedinntektskilden, det har vært papirutgavene, og de er i endring. En gammel journalist, han sa det sånn at før i tiden så tjente vi penger for å utgi avis. Men i dag så utgir vi avis for å tjene penger. Og han mente det ikke som en lystig nyhet, han mente det som en negativ endring. Fordi at når det ikke er gode penger å tjene, så flykter eierne fra mediebransjen, og det blir nedskaleringer og så videre. Så det er virkeligheten i norsk presse. Men så er det ett lite unntak, og noen få andre selvfølgelig, men ett unntak i denne utviklingen, og det er den avisen som vi jobber med her, som heter Norge i dag. Og nå har vi gått fram igjen for fjerde, femte år på rad. Riktig nok en beskjeden framgang, men bare det å være stabil, det er nok så fantastisk i det markedet som er. De andre tre kristne avisene, for å ta de går alle tilbake. Og Vårt Land, de har gått ned med rundt 1000 i opplag. Dagen har gått ned med rundt 600 i opplag, og Korsets Seier har gått ned med 130 i opplag. Men den ene avisen som går frem, det er Norge i dag, som har gått frem med 120 lesere i 2014. Det er i seg selv et beskjedent tall, men som sagt, når hele bransjen er tilbake i gang, så er vi veldig, veldig lykkelige over å få lov til å gå fremover. Så vi er takknemlige til våre lesere. Og det store mirakelet er jo at ikke vi ikke har penger å bruke på opplagsvekst. Likevel så går det veldig, veldig bra. Folk ringer inn til oss for å bli abonnenter, og det synes vi er helt fantastisk. Vi slipper det aggressive og kostnadskrevende salgsarbeidet som veldig mange av våre konkurrenter opplever. Så det er sånn at parallelt med dette så går det en diskusjon om pressestøtte, og det er bare en avis i Norge i praksis av de som er berettiget pressestøtte som ikke får det, og det er Norge i dag. Og like før de opplagstallene kom, så fikk vi avslag på vår søknad om pressestøtte. Det får vi hvert eneste år, og det har begynt å bli en vane. Men det siste avslaget fra Kulturrådet i Norge, det er en stor, stor skandale. Det ser ikke ut som det skal bli lettere å være opposisjonell, eller å være en kritiker av det bestående i Norge og i Europa. Norge i dag har vært kritisk til den pressestøttepolitikken som føres i Norge, fordi den gjør det motsatte av det han skal. I stedet for å stimulere til økt debatt, så gjør han det vanskeligere å få slippe til nye stemmer, og holder frie ytringer utenfor den store samfunnsdebatten. Derfor var det bred enighet om én ting når Norge i dag startet opp. Denne avisen har ikke livets rett. Fordi at pressestøtteordningen er sånn at det skal være vanskelig å komme inn, så skulle Norge i dag vært nedlagt for lenge siden. Og de hadde ingen grunn til å tro noe annet. Pressestøtten gjør det nesten umulig å etablere seg. Men kristenfolk i Norge ville det annerledes, og nå er vi her fortsatt 16 år senere. Mens våre konkurrenter får en tredjedel av sine kostnader dekket i pressestøtte, så får vi ingen verdens ting. Men det gikk ikke som bransjen trodde, og som våre konkurrenter ville, men det gikk som Gud ville. Vi fikk Norge i dag, som har blitt en viktig, viktig stemme i den norske samfunnsdebatten. Vi har fått svar om at vi får null i pressestøtte også i 2015, og vi fortsetter å være avhengige av den enestående støtten som vi får fra kristenfolket i Norge. Sammen med avslaget så fikk vi også vite at Kulturrådet har ikke engang lest avisen vår. De har likevel kommet frem til at den ikke holder høy nok kvalitet. Du vet annerledes. Du vet at vi trenger Norge i dag, og du kan bli abonnent på avisen, og du kan prøve den gratis i 10 uker. Ring til oss på 5592 2900, så sender vi avisen til deg gratis, så kan du bli kjent med den. Takk for nå.